Så jeg kan ikke tørrprate mens den foregår. Går det bra? Det går bra. Veldig hyggelig å se så mange mennesker her. Ja, jeg tror krimfestivaler er viktige. Jeg tror ikke de er så viktige for leserne, for dere. Det er nærmest bare et kuriosum at dere er her i stedet for å være hjemme og lese. Men de er viktige for forfatterne. Fordi at forfattere sitter jo stort sett hjemme, og de vet ikke om dere. Vet ikke hvordan dere ser ut. Og jeg vet at det finnes forfattere som egentlig ikke tror at det er noen som kjøper disse bøkene og tar dem med hjem og leser dem, men at de bare blir kjørt rett på fyllinga, og at forlagene egentlig er en slags skalkeskjul for NAV. Det er et slags sånn psykologisk trøstetiltak for å få en liten gruppe av befolkningen til å tro at de faktisk har jobb. Og ikke bare sitte hjemme og finne på ting for seg selv. Her kommer teknikken. Veldig opptatt av det flermediale. Og har gjennom flere år nå valgt å lage en multimedia-presentasjon. Jeg setter sammen mine ord med bilder. Så det skal jeg også gjøre i dag. De vil bli projisert bak her. Det var veldig godt at den maskinen hadde en sånn knapp. Ellers så måtte jeg bare ha tatt bildene og gitt dem til deg. Altså, at du har sendt dem videre rundt i lokalet. De som ikke kan se, de må de som ikke kan se bildet, bør antagelig, vi skal legge det så høyt som mulig. Jeg kan for eksempel ta det første bildet mitt. Det ser sånn ut. Der, kan alle se det? Ok, de som sa nei nå, de må strekke seg eller rope høyt. Hva forestiller det? Kan noen som sitter lenger foran fortelle meg hva det forestiller? Og så kan dere som sitter foran svare tilbake høyt nok til at de som sitter bak hører det. Det er i hvert fall en måte å gjøre det på. Så, god dag, krimvenner. God ettermiddag. Jeg går ut fra at dere alle vet hvorfor dere er samlet her. Selv er jeg litt i stuss. Dermed likevel en ære å få holde dette korte foredraget. Som har fått titlen Norsk kriminallitteraturhistorie fritt etter hukommelsen på 15 minutter, illustrert av forfatteren. Så i løpet av disse minuttene så kommer jeg til å fortelle alt jeg husker om norsk kriminallitteraturhistorie. Der jeg ikke husker noe, har jeg valgt å supplere med ljug. Og for å dekke over eventuelle svakheter, jeg skal være ærlig, det kan forekomme, så kommer jeg til å vise tegninger som jeg har laget selv for å trekke oppmerksomheten bort fra det jeg sier. Så, det finnes mange historier om forbrytelser. Man finner mord og tyveri i eventyr og sagn og religiøse skrifter. Tenk bare på den bibelske historien om Kain og Abel. Kain slo ihjel sin bror Abel. Løsningen var åpenbar, og Kain tilsto med det samme. Det var lurt ham, for det fantes ingen andre mistenkte. Det finnes også mange historier om oppklaring av forbrytelser. Oppklaring. Men kriminallitteraturen, slik vi kjenner den, oppstod ikke før noen fant på å slå de to sammen. Altså forbrytelsen og oppklaringen. Som det går fram av dette Venn-diagrammet. Det skjedde på Kongsberg i 1842, da nordmannen Maurits Hansen utga sin roman Mordet på maskinbygger Olsen, to uker før hans noe mer kjente amerikanske kollega Edgar Allan Poe, som da ga ut Mordene i Rue Morgue og stakk av med æren. I ettertid ser vi at Poes noveller slo bedre an fordi morderen i den er en gorilla, og han som amerikaner således kunne spille på anti-gorilla-stemninger i Vesten.
Hadde Hansen latt sin morder være for eksempel en mår, kunne mye vært annerledes i dag. For eksempel kunne norske kriminalforfattere vært populære i utlandet, siden ingen liker mår. Andre norske krimforfattere fra 1800-tallet er stort sett glemt, siden de hverken fant opp noe nytt, eller var spesielt gode. Men på tidlig 1900-tall ble den kjente haldenser, journalist og dranker Sven Elvestad en av Norges største og fulleste krimforfattere. Han debuterte i 1908, oversatte etternavnet sitt til engelsk. Elvstad, Riverton, Riverton. Fornavnet Sven byttet han derimot ut med det enda mer norske Stein, for ikke å fremstå som avskrekkende utenlandsk. Riverton diktet opp både Asbjørn Krag og Knut Gribb, to av Norges mest kjente litterære detektiver. Sånn etablerte han også navneskikken for norske krimhelter. Blant kjente nordmenn som heller burde vært oppdiktede krimhelter, kan nevnes skuespilleren Hauk Aabel, skuespiller, regissør og billedkunstner Lauritz Falk, bassist, organist og vokalist i nyveivbandet The Aller Verste, Harald Ørn, som ikke må forveksles med sin oppfinnerbror Ørnulf. Rivertons mest kjente fortelling er romanen Jernvognen, der forklaringen på mysteriet avhenger av at et stort antall sommergjester tror mer på en vogn som ikke setter spor enn de tror på fly, og at bokens forteller glemmer å nevne at han har begått et mord. De åpenbare manglene ved historien er en mulig forklaring på hvorfor Stein Riverton aldri ble tilbudt medlemskap i Riverton-klubben. Kronologi kan også ha spilt en rolle. I 1911 ga den bergenske levemann og sigarrøyker Øvre Richter Frick ut den første av noen og 20 bøker om den blonde kjempe Jonas Fjell og hans heltemodige kamp mot anarkister, jøder og søramerikanske knivstikkere. Fjell lykkes alltid takket være sin overlegne fysikk, sin komplette mangel på hemninger og oppfinnelsene til hans følgesvenn, den finske oppfinnerdvergen Ilmari Erko, som i løpet av serien finner opp den lydløse dynamitten, den flygende undervannsbåten og et flytende tog. Det meste av dette er faktisk sant. Gjennom sitt fabulerende forhold til teknologi foregriper Richter Frick filmene om James Bond, men forener stemningen i disse med en reaksjonær politisk paranoia og et fremmedhat som heldigvis sjelden forekommer utenfor Bergen. Richter Frick var ikke alene om å advare mot etniske minoriteter. Alf B. Bryns elegante gentlemanstyv Peter van Heeren kjørte rundt i Oslo i sin fløtefargede Bugatti og satte innfugle pantelånere og kremmere på plass. Her pantelånernese. Hovedstaden hadde for øvrig nettopp skiftet navn fra Kristiania for ikke å bli forvekslet med det stedet i København og dermed nedrent av folk som ville kjøpe hasj. Den rasistiske tradisjonen i norsk krim kulminerte med nazisten Jonas Lie, som var Quislings politimester, men også skrev krim under pseudonymet Max Mauser. Nazistforfatteren Lie må ikke forveksles med den andre Jonas Lie, som er abilitær. Han var en av de fire store, og dermed upopulær av helt andre grunner. I 1923 skrev fetterne Nordahl Grieg og Nils Lie Bergenstoget plyndret i natt. Det er takket være disse to at Nils Nordberg blir hunset av norske medier i ukevis før hver påske. Denne kriminalromanen handler om noen som stjeler en hel del penger, deretter går en lang tur på ski og til slutt leverer pengene tilbake. Det er tydelig at norsk krim på denne tiden fortsatt slet med å finne formen. Men mange norske krimforfattere trådde sine barnesko i Detektivmagasinet, der de skrev nye fortellinger om politimannen Gribb og hans kamp mot tilsynelatende varulver og storforbryteren Thomas Ryer.
I hovedsak finnes det tre slags krimfortelling. A. Den hvor det viser seg at en varulv på Hadeland egentlig et menneske. B. Den hvor det viser seg at Thomas Ryer på fære I Oslo. Og C. Den hvor det viser seg at en varulv på Hadeland egentlig et skalkeskjul for noe Thomas Ryer driver med I Oslo. I fagmiljøet strides det fortsatt om det uttales detektiv eller detektiv. Norsk krim har alltid hatt et kraftig innslag av forfattere som egentlig lever av å gjøre noe helt annet. Mye tyder på at sjangeren, til tross for hyppige beskyldninger om kommersialisme, fortsatt ikke kommersiell nok. På 1930-tallet tok landskapsmaleren Fritz Taulov pseudonym og skrev romanen til herr politimesteren en banebrytende blanding av psykologisk krim og åpent brev. Taulov landet da på pseudonymet Jon Hell etter å ha forkastet forslaget Hank von Helvete. Arthur Omre var egentlig smugler og skrev en realistisk roman om smugling kalt Smuglere. Omre en ensom sval I mellomkrigstiden da de fleste av hans krimkolleger søkte inspirasjon fra utlandet og fortalte om mord på herregårder og landsteder. Hvor den skyldige må være en av en gruppe på fra 6 til 8 personer, og hvor vedkommende har sørget for å måtte bli på stedet, slik at han kan mistenkes på lik linje med de andre. Morderen har gjerne fulgt med på værmeldingen for å være garantert å snø inne. Forskjellen på en hytte og et landsted at til en hytte inviterer du bare folk du liker, men et landsted har så mange rom at du også må invitere mennesker som har motiv for å drepe deg. En av disse utenlandske inspirerte forfatterne var Roy Roberts, som egentlig var barnelegen Alex Brinkmann. Det å gjøre barn friske gjorde han så frustrert at han måtte få utløp for dette gjennom å skrive om dreping. Under og etter 2. verdenskrig var det fortsatt den engelske tradisjonen som dominerte gjennom forfattere som Stein Ståle, egentlig høyesterettsadvokat Trygve Hirsch, Bernard Borge, egentlig poeten André Bjerke, Sverre Krager, egentlig olympisk gullmedaljør I kombinert, og ekteparet Fridtjof og Lolly Knudsen, egentlig bare samboere. Av disse det først og fremst Bernard Borge som fortsatt blir lest I sine bøker om døde mennesker som egentlig levende, forener han den John Dixon Karske skrekkromantikken med moderne freudianisme. I de fleste av Borges bøker kunne både 1 og 2 mord vært unngått hvis bare etterforskerne hadde vært hakket flinkere til å tyde drømmer. Adjektivet karsk må selvfølgelig ikke forvektes med den trønderske drikken. Når det gjelder det overnaturlige aspektet, spøkelse eller monstre som viser seg å ha en menneskelig forklaring, foregriper Borge den internasjonalt langt mer anerkjente tegnefilmserien om Scooby-Doo. På 1950-tallet ble psykologien enda mer fremtredende. Motivet hadde vært et ønske om å overta gården eller kona. Nå ble det gjengs å forklare mord med sviktende pottetrening. På 1960-tallet oppdaget man at kvinner kunne skrive krim. De hadde tross alt hatt stemmerett I 50 år, de fikk lov til å kjøre bil, og det virket naturlig å la dem slippe til på nye områder. Blant de mest kjente finner vi Ella Griffiths, som faktisk het det, og som merkelig nok ikke egentlig var noe annet. Og Geir Nyquist, som ble Riverton-klubbens første formann, siden 60-tallet var en tilbakestående tid hvor man enda ikke hadde noe godt ord for en kvinne som leder noe. A-magasinet holdt liv I kriminalnovellen. Den var vanligvis illustrert med en hodeskalle I en sky eller I havet, og handlet om at morderen hadde husket å tørke av dørhåndtakene, men lagt igjen klokka si. 1960-tallet var også et tiår for kald krig og hemmelige agenter, hvor den fremste internasjonale eksponenten var James Bond, som stadig reddet verden ved å drikke alkohol og ha sex. Slik sett det ikke tilfellig at en av de mest kjente tolkene av denne rollen heter Roger Moore, som engelsk for å ha mer sex. VG-journalisten Mikael Grundt Spang skrev en rekke spenningsromaner, hvor rettskaffende hemmelige agenter redder Norge fra Sovjetunionen, og SUF, og SEG, og ikke minst viser de
grusomme konsekvensene av å behandle innsatte humant. Anker Rogstad var egentlig skapsprenger, skrev krim og ble kalt den nye Arthur Omre. Arthur Omre døde derimot for tidlig til å vite at han var den gamle Rogstad. Inspirert av Hilary Waugh og Ed McBain tok David Torjussen, egentlig Tor Edvin Dahl og Gunnar Staalesen, egentlig Gunnar Staalesen, sjansen på å gi et mer realistisk bilde av mordetterforskning. Dermed ble mange lesere på 70-tallet overrasket over å få vite at den i all hovedsak utføres av politi. For det andre er det bare unntaksvis at etterforskningsleder ligger med langbente blondiner for å løse saken, og det skjer så godt som aldri at avsløringen kommer når alle de mistenkte er samlet i et privat bibliotek. Morderen blir uhyre sjelden tatt på et sted der det finnes bøker. Staalesen gikk imidlertid fort lei av å beskrive politiarbeid og begynte på serien om den private etterforskeren Varg Veum, som vanligvis blir bedt om å finne en savnet pike, roter seg bort i en mordsak og oppklarer den ved å reise fra bydel til bydel i Bergen og bli slått ned bakfra. Veum-serien er også blitt til en serie uten skarring. Staalesen begynte tungt inspirert av Raymond Chandler, men har senere frigjort supermaktene, som på denne tiden var USA og Sovjetunionen. På 80-tallet viste det seg til manges forbløffelse at kvinner fortsatt kunne skrive krim. I hvert fall Kim Smaage og Edith Ranum. Andre prominente navn dette tiåret er Ingvar Ambjørnsen og Fredrik Skagen. Ambjørnsen skrev krim for både voksne og ungdom. Sist nevnte i den populære serien om Pelle og Proffen, som var en slags Hardy-guttene med omsorgssvikt. I disse bøkene viste Ambjørnsen at man tross alt kan løse forbrytelser uten å være hverken fagutdannet eller voksen. På 80-tallet begynte Gert Nygårdshaug sitt tibinds verk om hobbyarkeolog og gourmet Fredrik Drøm, som løser mordmysterier ved å drikke vin og å bli låst inn i gravkammeret. Disse bøkene står i en særklasse i sjangeren ved å gi deg lyst på mat i stedet for å ta fra deg appetitten. På 90-tallet viste det seg igjen at kvinner også kunne skrive krim. De hadde tross alt hatt stemmerett i 70 år, de hadde fått eierandel i felles bolig og pensjonspoeng for pass av egne barn, og det virket naturlig å la dem slippe til på nye områder. Gunni Lindell begynte på sin populære serie om Reidar Sørensen, etterforskeren som pleier å stå igjen med to mulige mordere, og så er det hun andre som har gjort det. Hun debuterte med Slangebæreren. Andre kjente bøker i denne serien er, som vi husker, Gyngehesten, Brødkniven, Blodprøven, Bukspyttkjertelen, og kanskje den beste av dem alle, Guggedøden. Karin Fossums bøker om Konrad Seier har for alltid knyttet byen Drammen til tristesse, undertrykte hemmeligheter og latent vold. Før hennes debut var Drammen kjent som Drammensfjordens Paris. Anne Holts etterforsker Hanne Wilhelmsen viser at man kan oppklare seriemord selv om man er lesbisk. På 90-tallet kom den første av Jon Nesbøs bøker om politimannen og antihelten Harry Hole, som er blitt en av Norges største eksportnæringer. En antihelt er det samme som en vanlig helt, bortsett fra at han drikker mer og pleier å ha et arr. Hole løser seriemordsaker i Oslo ved å reise rundt i hele Norge og bli slått ned bakfra. Dette er tilsynelatende en unødvendig, omstendelig fremgangsmåte, siden morderen alltid viser seg å være en Harry kjenner godt. I kjølvannet av Dan Browns enorme suksess på 2000-tallet med bøker for mennesker som ikke liker å lese, viste det seg at Tom Egeland med sin Sirkelens ende hadde skrevet Da Vinci-koden før Dan Brown, og dermed har mye å svare for. Likevel var det Brown som høstet æren og milliardene i et ukomfortabelt ekko at saken med Maurits Hansen og Edgar Allan Poe, bare at denne gangen var det ikke en gorilla som var skurken, det var paven.
Egeland har fortalt om den kodeknekkende albino-arkeologen Bjørn Belto i bøker som Paktens voktere, Salomos miner, Pavens skjegg og Judas lånekort. Andre norske krimforfattere som har funnet et bredt publikum etter tusenårsskiftet er Torkil Damhaug, som begynte å skrive krim fordi han var lei av den lave kvaliteten på norsk krim. Jørn Lier Horst, som begynte å skrive krim fordi han var lei av å lese feilaktige fremstillinger av politietterforskning, og dermed satset på en ny bokserie hvor han skildrer politietterforskning realistisk, men til gjengjeld dikter vilt når han beskriver alt annet. Og Hans Olav Lahlum, som begynte å skrive krim fordi han hadde for mye fritid. Den internasjonalt anlagte olje- og nordområdetrilleren har holdt stand gjennom 90-tallet ved Arild Rypdal, i vår tid ved blant andre Asle Skredderberget og Erik Vekre, som er å regne som en spenningslitteraturens Jonas Gahr Støre, men som altså skriver om lyssky virksomhet i stedet for, som Støre, å bedrive den. Rivertonklubben har i perioder vært skeptisk til å ta opp thrillerforfattere som medlemmer. Det kan være vanskelig å trekke opp grensen mellom kriminalforfatteren og thrilleren, men tommelfingerregelen er at hvis det er samfunnet som har skylda, da er det en thriller. De fleste norske krimforfattere er som nevnt egentlig noe helt annet. Selv mennesker som i hovedsak lever av å formidle vitser på TV har forsøkt seg i krimsjangeren. Jeg sikter da selvfølgelig til Tore Skoglund og hans roman Du skal drepe mye. I mai 2012 tok Kjell Olav Dahl et oppgjør med denne forfallstendensen og erklærte seg ferdig med krimsjangeren, ettersom den, ifølge han, har fallert og blitt til en retrettkarriere for B- og C-kjendiser. Når markedssituasjonen er slik, uttalte Dahl, at en idoldeltaker har alt å vinne på å skrive en kriminalroman, er det ikke sikkert at jeg har noe i den sjangeren å gjøre lenger. Han forutsetter da at en idoldeltaker kan skrive. Det eneste vi vet er at i den grad de kommer til å skrive, så kommer de til å gi 110%. Siden de tross alt må være bedre til å skrive enn til å regne. Dahl har åpenbart rett i det han skriver om krim og kjendiser, men glemmer at de fleste kjendiser vil gjøre mindre skade som krimforfattere, og at så lenge kjendiser sitter og skriver, vil det i lange perioder være for opptatte til å irritere allmennheten gjennom mediene. Det gis ut stadig mer krim hvert år, og det finnes for mange norske kriminalforfattere til at alle kan nevnes her. Jeg vurderte lenge å prøve, men kom til at det ville blitt for pinlig hvis jeg glemte én, og den ene var her i rommet. Norsk krim har kommet langt siden Marit Sansen. I dag leses norsk krim over hele verden. Det er den mest utbredte litterære sjangeren. Den er blitt mer realistisk enn før, og den tør å våger å gå inn i sin tid og ta opp aktuelle samfunnsproblemer. Uten norsk krim ville vi neppe visst at de fleste mord som begås i Norge er hevn for noe som skjedde under 2. verdenskrig. Mord pleide å bli begått i herregårder, nå blir de begått i Oslo, og kommer gjerne i serier. Når mordoffer blir funnet, pleier de å mangle en eller flere organer eller kroppsdeler. Alle som jobber i finans og olje er kriminelle og usympatiske, med en hang til seksuell perversjon. Få ting får en etterforskning på glid, som at etterforskeren blir slått ned bakfra. Og sist, men ikke minst, når det nærmer seg oppklaringen av et mord, pleier selv den mest erfarne etterforsker å dra ut alene for å møte den skyldige på et øde sted. Takk for oppmerksomheten. Ha en fin festival.